Tror du ikke jeg hører? Nei. Det er når du slår på gaven. Da må jeg sette på lydløs, da. Ja, det var det vi hadde tenkt til det. Jeg får det ikke til. Jeg tror ikke det filmer med meg nå. Det er best for. Kom du da. Film på da. Hva er det det var? Du blåste under munnen min mens jeg hadde den åpen. Ja. Så pustet jeg den inn. Ja. Det var som å hoste noen trekker. Hosterøyk. Au, det var vondt. Skal få du også da.